Og så er jo vår øvrige ambisjon er veldig mye preget av høyteknologisk aktivitet med bioimaging og endovaskulære intervensjoner. Og så har vi også et annet, ikke fullt så høyteknologisk satsingsområde som kommer til å nå veldig mange etter hvert. Vi er vertskap for å utvikle et regionalt senter for astma, allergi og overfølsomhet. Og vi har klart å rekruttere Anne-Marie Sandberg som prosjektleder for det. Hun har vært lenge på UNN, opprinnelig som bioingeniør, etter hvert hatt en mastergrad i helseledelse. Og vi er spent på å høre hvordan du har tenkt å legge dette opp fremover. Vær så god. Takk skal du ha. Og godt nyttår til alle sammen. Nå er vi i 2016, og endelig skal vi få etablere regionalt senter for astma, allergi og andre overfølsomhetsreaksjoner. Og det er jo sånn at når man har et langt, fint navn, så må man jo ha en forkortelse. Og her forkorter vi det. R-A-A-O, RAO. RAO skal virke som et regionalt klinisk behandlingssenter og et kompetansesenter for henviste barn, unge og voksne med kompleks sykdomsbilde. Med andre ord, det skal både være en klinisk behandlingssenter og et regionalt kompetansesenter. Senteret skal bygges opp over 3 år. Astma, allergi og andre overfølsomhetsreaksjoner er en individuell sykdom med mange faktorer og variasjoner rent biologisk. Og det betyr jo at de færreste behandles likt. Det er veldig få som har samme behandling. Pasientgrupper har økt i det siste, og de kommer til å øke. Og de vil gi store utfordringer for helsevesenet. De har forsket en god del på dette i naboland, som Sverige og Finland, og det er gjort en del undersøkelser i Trøndelaget i Oslo, hvor de viser at de har et stort forbruk av primærhelsetjenesten, vår spesialisthelsetjeneste. Pasientgruppa har en god del sykefravær, og de bruker en god del legemidler. Derfor så synes vi at det er viktig at vi får opp og gå det senteret som vi nå prøver å etablere. Bare i UNN så er det veldig mange avdelinger som har kontakt med denne pasientgruppen. Mange fagmiljø, og det er 6-7 klinikker som er i kontakt med dem. Dette må vi forbedre. Vi må få fagmiljøene å komme sammen for å se på hvordan kan vi kan skape flyt i og imellom aktiviteter som gir verdi for pasientene. Vi må ha et felles mål. Vi må skape et nettverk her i de fagmiljøene som gir entusiasme. Vi må finne de rette folkene som har lyst til å jobbe med dette. Vi må bli kjent med hverandre, og vi må avstemme hvilke roller skal de forskjellige ha, og hvilke forventninger har de til dette. Men selv om vi snakker mye hvor vi skal jobbe sammen, så er det kjempeviktig at vi har pasienten i fokus. Det er den vi må ha fremst i panna når vi skal jobbe med dette. Vi må jobbe enklere, og vi må finne metoder som gjør til at det skaper verdi for pasienten og for oss i helsevesenet. Vi må bli kvitt alt plunder og heft, både for pasienten og for oss. Suksesskriteriene med RAO, det er at vi skal forbedre pasientforløpene. Vi skal gjøre bedre og raskere diagnostisering ved provokasjonstester på en forsvarlig måte. Vi skal ha mer hensiktsmessig oppgavedeling mellom faggruppene eller fagmiljøene. Økt medansvar og arbeidsglede med tverrfaglig samhandling.
Vi må få god rådgivning. Vi skal ha forskning, og vi må drive opplæring. Pasienten skal sikres best mulig behandlingstilbud lokalt. Så har jeg lyst til å si litt, bare litt, ja, selvfølgelig, når vi sier at vi ønsker å gjøre dette, så må vi også utvikle mål. Men målene må være konkret, de må være enkle, og de må kan måles og synliggjøres. Men jeg har lyst til å si bare litt om organiseringen til slutt. Det var enkelte personer som har jobbet med dette i årevis for å få dette senteret opp. I 2010 allerede var det snakk om at det skulle dannes. Nå har helse- og omsorgsdepartementet sagt at vi må opprette dette. Og det opprettes 4 i Norge. 1 i Helse Sør, 1 i Vest, 1 i Midt og 1 i Nord. Og Helse Nord fikk dette i sitt oppdrag, og de bestemte at dette senteret skal ligge ved UNN. Og det er på grunn av de fagmiljøene som er her. Og UNN har bestemt at det skal ligge i Hjerte-Lunge-klinikken. Og Hjerte-Lunge, eller UNN, har også bestemt at det skal være under arbeids- og miljømedisinsk avdeling på AMA. Vi skal danne en referansegruppe for AO, som vi mener skal bestå av Helse Nord, brukerrepresentant, de 4 helseforetakene i Helse Nord må være til stede og delta, og Astma- og Allergiforbundet og primærhelsetjenesten. Kanskje må det være flere, men vi ønsker at ikke gruppa blir for stor. Det neste vi må gjøre, og som vi må gå sammen om å jobbe for, det er å danne en nettverksgruppe fra de forskjellige fagmiljøene her på UNN. Det er ikke satt opp her, ser jeg, som er kanskje glemt, men som også er kjempeviktig. Det er en nettverksgruppe mellom de 4 sentrene i Norge. Vi skal jobbe i nettverk. Og frem til i dag, nå 2 måneder, så har det vært en arbeidsgruppe som består av avdelingsleder på AMA, allergolog og prosjektleder som har jobbet sammen. Og vi har hovedsakelig jobbet sammen med arealkomiteen for å si hvor i all vide verden skal vi plassere dette senteret. Og vi har fått beskjed at det må jo være innenfor disse veggene, for det er ikke lov å drive pasientvirksomhet noen andre plasser. Så nå er det bestemt at det skal ligge i D1 plan 1, der arbeids- og miljømedisin er i dag. Og de har vært så vennlige å si at vi flytter alle våre ansatte ut, og de blir gamle pasienthoteller mot at RAU får plass der. Så der begynnes ombygningen allerede. Så vil jeg jo si at hvis vi klarer å få et nettverk som jobber sammen, så vil pasientene få en mindre krevende hverdag. Takk. Tusen takk, Anne-Marie. Er det noen spørsmål fra salen? Hva er egentlig historikken for at dette plasseres i en arbeids- og miljømedisinsk avdeling? Hvor naturlig er det? Er det vel noen som kanskje spør? Ja, jeg vet ikke om jeg er den rette til å svare på det, men jeg forstår at det har vært en stor diskusjon. Om den skulle ligge i barneavdelingen, i BUK, eller om den skulle til Hjerte-Lunge-klinikken. Men det er nå i alle fall bestemt at den skal være i Hjerte- og Lunge-klinikken. Ja, dette er jo et arbeid som har pågått gjennom massevis av år. Vi kan si at denne pasientgruppa med allergiske sykdommer, så både er det ørnese, hals, øye, lunge, hud, gastro og så videre, de har jo da, når det har vært spesielle problemer, så har de jo da kommet til barneavdelingen på grunn av at det der har vært en allergologisk kompetanse, så både barn og voksne har vært behandlet der til i dag. Og der har man gjort de utredningene som nå skal da fortsette ned på AMA da. Dette arbeidet har jo pågått sentralt, som sagt, i mange år, via helsedirektoratet, og jeg sitter i arbeidsgruppen der i noen år
for å jobbe fram dette her, så at det da har vi bestemt at det på alle universitetsklinikkene skal jobbes med det. Man kan jo tenke pasienter som da har astma, mageproblemer, altså fødemiddelallergier, høysnue og så videre, som da blir henvist til flere forskjellige avdelinger, og kanskje over lang tid, som unna kan komme og kanskje få et pasientforløp som man kan gjøre i løpet av en dag eller to, hvis man er lagt opp på skikkelig vis i dette samarbeidet. Det er et ønske, har det egentlig vært fra helsedirektoratet, at man skal prøve å få det til sammen med yrkesmedisin eller arbeidsmedisin. Av flere grunner da. Selv om arbeids- og miljømedisin ikke jobber så mye med allergi. I Bergen, der har det vært det i mange år. I Trondheim har de nylig bestemt at det skal være der. I Oslo har de ikke kommet dit da. Og man vet vel egentlig ikke om det blir på den avdelingen. Men her har det vært veldig naturlig å få det til. Så jeg er veldig glad for at sykehuset og avdelingen av hjertelunge har tatt det inn her. Vi tror at det skal egentlig bli bra. Men det med pasienten, det er jo bare den ene delen. Det andre er jo da den kompetanseoverføringen som skal skje. Og man kan jo tenke seg da at det legges opp også spesielt da nettsystemet. Vi har jo laget en eksemskole som vi har på nett som brukes over hele landet. Og på denne måten så vi snakker om å standardisere pasientforløp. Det er et veldig stort behov for å gjøre provokasjoner når det gjelder matvareallergier. Det er jo mange pasienter som kommer til gastromedisin med uklare magetarmsymptomer. Er det allergi eller sitter i øverste etasje? Og det er mye psykologi i dette her, og psykiatri faktisk. Så det er nødvendig å gjøre mye dobbelt blind placebo-kontrollerte fødemiddelprovokasjoner, så at på denne avdelingen så kommer det også et provokasjonskjøkken. Men det er veldig mye man kan si om dette her, men vi er glad for at det er kommet, og lykke til med etableringen. Og vi er veldig glad for at vi har fått denne dame her, som vi skal passe på at alle gjør sitt. Ja, tusen takk til dere begge to. Ja, vi rekker et kort spørsmål til. Tusen takk, Kristina Andreeva, overlege i laboratoriet medisin, seksjon for immunologi og allergologi. Jeg håper at i den rollefordeling og organisering i sentrum som vi alle forventer i fremtiden, dere skal engasjere laboratoriet så fort som mulig med nye tester, hva klinikere vil ha, hvilken tester, angående allergiutredning, fordi man kan utvide repertoar her hos UNN og ikke sende prøvene videre til Oslo. Og dette vi forventer fra alle allergologene og klinikere som skal samarbeide med oss. Man kan også, for eksempel, utføre her basofilaktivering-test, ikke sende dette til Oslo og videre. Det var litt mangel av samarbeid mellom klinikere, allergologere og laboratoriemedisin. Og jeg forventer nå at det skal komme i gang. Takk. Ja, nei, vi skal ikke sende noe sørover. Nei, det skal vi ikke gjøre. Og du så dere sto på lista.